Do that. Jeg er sikker på at hvis han også har fått like mange øl som deg, så har han gjort det tvert. Legg det ut på YouTube! Ja, det tror jeg Heia hun står for ganske... Har du noe mer om du skal ta ut den? Nei, kom hit her, hun har røkket på meg. Det er varm på den ene enden. Det her er vi å gå til. Hold den. Skal den. Og riv den. Skal du til backflip?